til denne lille digitale workshopen i Impro Collage. Jeg heter Kristin Romberg og billedkunstner og vil veilede dere i denne lille digitale workshopen. Impro Collage står for improvisasjon, og det betyr å ta ting litt på sparket. Så her skal vi lage collage uten å planlegge og tenke så mye. Her terskelen lav, og resultatet blir lekent og fint. Hele ideen med Impro Collage at du ikke vet på forhånd hva du skal lage, og hvordan det kommer til å se ut. Slik at prosessen i å lage collagen spennende, og du vil oppdage nye ting underveis. Vi skal leke masse, og jeg skal veilede dere. Vi skal lage det vi klipper i selv, mønster i forskjellige varianter, og ensfarget i forskjellige varianter. Og så skal dere få vite alt hva dere trenger for å være med i denne workshopen. Så følg med! I denne Impro Collage workshopen så planen at vi skal lage materiellet selv. Det vi skal klippe og lime med, for det meste skal vi lage selv. Så det du trenger mye papir. Gjerne litt tykt papir, men det trenger ikke å være så veldig fin papir. Det kan være papir som du har funnet, fått, eller bare har liggende. Men fint hvis det litt tykkelse på det, særlig hvis du skal male på det. Og så trenger du noen tusjer. Det trenger ikke være noen fine flotte tusjer, men litt fine farger, kanskje. Noen fargestifter i forskjellige varianter. Dette litt oljepastell, og så litt andre vanlige pastellfarger. Litt glitter har jeg funnet, og så har jeg selvfølgelig da pensler og maling. Og så det da denne første delen, så skal vi lage mønster. Og da kan man lage det, sitt eget mønster, for dette her skal jo bli din personlige collage. Så jeg har malt noen sirkler på dette arket. Her viser jeg bare noen eksempler. Tegnet. Du trenger ikke å tegne samme mønster på hele arket, hvis ikke du har lyst. Man kan variere, lage forskjellige uttrykk. Eller man kan sette seg ned sånn som jeg har gjort her, og virkelig gå inn og tegne og fylle hele arket. Og da kan man ofte putte en podcast eller litt musikk på øret, og høre på det som du virkelig har lyst til å høre på. Da gjør man to ting på en gang, og det liker jeg. Fargestifter, enkeltmønster. Røft uttrykk, og så lager du nå minst tre sånne ark med det mønstret som det du har lyst til. Her har jeg testet litt glitter, og her har jeg malt litt maling i forskjellige lag, og så har jeg tatt baksiden av penselen, og så har jeg skrapet i malingen, sånn at jeg har fått litt struktur og mønster på arket. Det kan bli spennende å klippe i. Så da tar du bare en tusj eller en farge eller litt maling, og så begynner du å lage mønster. Så setter vi i gang. Da regner jeg med at du har en fin liten bunke med mønstrete ark. Og da skal vi gå videre i denne Impro Collage workshopen med å lage ensfargede ark. Og da trenger du pensler, vann og de fargene du har lyst til å lage ark av. Og jeg vil veldig gjerne at du skal lage minst tre av dette her også, gjerne flere når du i gang. Og så velger du hvordan du vil lage disse ensfargede arkene. Hvis man bruker mye vann, så får man mer struktur, og man kan variere penselstrøkene. Og du kan velge farger som kanskje litt annerledes, som ikke du liker så godt.
Og legg merke til at her så jeg har ikke fylt ut hele arket, og det for at jeg liker at jeg får disse overgangene her, som jeg kanskje kan bruke I en collage, så man får strøkene, og så ser man dette hjørnet, som kanskje kan bli en fin ting å bruke I collagen videre. Så da skal du velge minst tre forskjellige farger, og så det bare å sette I gang. Da tenker jeg at du har klart en del ensfarget ark, og da tenkte jeg at jeg skulle vise deg litt hvordan man lager noen forskjellige ark med struktur. Og da kan man jo for eksempel ha en sånn litt morsom oppvaskebørste, og så kan man lage mønster og struktur med den. Så det jeg gjør da at jeg tar litt maling på arket, litt tjukt med maling, og så tar jeg denne børsta. Så kan jeg lage mønster med det. Så får man litt spennende ting som man kan klippe I. Jeg har også funnet denne litt rare andre oppvaskbørsten som det vann inni. Som det går an å gni litt utover for å få litt annet mønster. Eller, som jeg sa til dere I sted, at man kan smøre på litt tjukt med maling. Så dra det utover med en svamp. Og så kan man bruke baksiden av penselen til å lage mønster I. Da det bare å eksperimentere I vei, og så vil jeg at du skal lage tre ark med forskjellige strukturer. Du kan også blande forskjellige farger på arket. Det ikke viktig at det en farge på arket da. Det viktig at du har litt forskjellige varianter å klippe I. Det vil du oppdage når du skal lage collagen etterpå. Da har vi kommet så langt I denne Impro Collage workshopen, at vi skal begynne å klippe. Men der har jeg laget noen regler. Og det for at det skal bli lettere etterpå. Og da det sånn at vi først nå så skal vi klippe en hel haug av stramme, kantete former. Trekanter, firkanter, åttekanter, men ingen runde, ovale former. Og da tar dere I bunken deres, både de med mønster på, og de som ensfarget. Og så begynner det å klippe, så du får en ganske stor haug av disse bitene. Og da det viktig at du klipper noen store biter, og noen små biter. At du varierer med smale, tynne, lange, korte, alle mulige varianter av disse formene. Og det viktig at du får, jo større haug du har, jo lettere det etterpå når vi skal begynne å lage collagen. Så da det bare å sette I gang. Da håper jeg at du har en fin haug med kantete biter. Jeg har klippet en ganske stor haug her, som jeg gleder meg til å jobbe med etterpå. Og da neste oppgave at dere skal klippe organiske biter. Runde former I alle mulige varianter. Og da igjen, så prøv å grave I bunken din. Finn kanskje noe du ikke klippet I sted. Og begynn å klippe kanskje sirkel, oval, uansett, runde former.
og varier med I størrelse, noen store og noen små. Det kommer du til å oppdage etterpå at du kommer til å trenge. Så da det bare å sette I gang med å klippe ovale former. Da har vi kommet så langt at vi skal begynne med å lage selve kollasjene. Og da foran meg her da, så har jeg haugene jeg har klippet med de organiske formene. Og så har jeg haugen jeg har klippet med de firkanta bitene, stramme bitene. Og så har jeg skjært ut en papplatte I 15x20 cm. Det på en måte litt sånn perfekt format å starte med. Ikke så alt for stort. Hvis ikke du har sånn hvit, tjukk papp som det her, så kan man også bruke vanlig papp, som emballasjepapp. Eller baksiden av en skoeske. Og så trenger du lim og saks og en timer. Det har du på telefonen din. Og det som da, at vi skal bare ha 5 minutter på oss til å lage denne kollasjen. Og grunnen til at det, at på improkollasj, så hvis man har litt dårlig tid, så tar man litt andre valg enn hvis man har veldig god tid og tid til å tenke. Så jeg vil at det på en måte dette her skal bare komme fra hjertet, at man velger ut ifra at man har litt dårlig tid. Blir du ikke helt ferdig på 5 minutter, så kan du få lov å rette opp litt på slutten, men etter hvert som du blir øvet, så 5 minutter helt perfekt til dette formatet. Da det bare å sette på timeren, 5 minutter, og så sier jeg klar, ferdig, gå. Veldig fort, men man gjør også noen valg som man ikke hadde gjort hvis man hadde hatt lengre tid. Her min ferdig, og jeg satte på noen ekstra her på slutten for å på en måte bli helt ferdig. Og som dere så underveis, så klippte jeg av det som var utenfor, sånn at den hele skulle bli etter formatet. Og ofte så blir det ganske fine biter av det du klipper av, som du kanskje kan bruke senere. Sånn som dette her avklipp fra denne her, og dette her avklipp fra denne her. Og denne her kan jeg kanskje, kanskje jeg vil sette på den der til slutt, bare for å lage denne lille kollasjen helt ferdig. Og da, når du har laget noen sånne på 5 minutter, I dette lille formatet, så kan du øke til litt større format. Her har jeg laget en som 20x25 cm, og den har jeg brukt 20 minutter på. Thank you.
tusen takk for at du har vært med på denne lille workshopen I Impro Collage. Jeg håper at jeg har inspirert deg, og at du har lært noe, og at du har lyst til å fortsette å eksperimentere med collage. Så lykke til!